Hei alle MOOC-studenter, og velkommen til denne informasjonsfilmen for uke 7. De tre neste ukene så skal vi jobbe med modulen sammensatte tekster, som ender til slutt 2. mars klokka 14.00, da eksamen i sammensatte tekster skal leveres. Nå har de som har levert inn utkast fått tilbakemeldinger. Hvis du leverte innenfor fristen, så det kan være en god start å begynne med. De av dere som nå ikke har begynt å jobbe med eksamen, dere har utrolig dårlig tid hvis du ønsker å stå til eksamen, så jeg poengtert det. Nå må det begynne å jobbes, heldigvis for mange av dere. Vi vet at ca. 70% er lærere i jobb av de som studerer her. Mange av dere har vinterferie, og da vil jeg bruke mye tid i vinterferien på eksamensoppgaven i sammensatte tekster. Så vil jeg si at de av dere som skal levere eksamen, vil jeg på det varmeste anbefale gå inn på selve eksamensoppgaven i sammensatte tekster og les godt vurderingskriteriene. De finner du nederst på oppgavesiden. Les hele oppgaven veldig nøye, er mitt tips, og så gå inn og se på vurderingskriteriene som ligger her. Det ligger også en utdypning av vurderingskriteriene nedover her på slutten. Så er det sånn at det lønner seg for dere å kanskje titte på eksempler på andre eksamensoppgaver som ligger her. Det ligger eksamen på andre studenter som har fått A tidligere, og det ligger eksempler på hvordan eksamensfilmen bør se ut, og den anbefaler jeg de fleste av dere å ta en skikkelig titt på. For dette er jo måten du avleverer eksamen. Nå er det sånn at modul 7 er nå endelig publisert, så nå er alle modulene publisert og klare. Og modul 7, den heter Flip Classroom og videobasert undervisning, altså ikke bare Flip Classroom. Og i den biten om videobasert undervisning så jobber vi og snakker vi veldig mye om kvalitet på video. Så har du tid, så er det lurt å gå inn og titte litt kanskje på modul 7 i forhold til å lære seg dette om kvalitet på video. Så er det sånn at mange av dere har nå levert modul 2, oppgaven der som dere skal gi egen vurdering på. Og den begynner dere nå så smått å få tilbakemeldinger på fra oss. Ellers har du spørsmål til oss, så som vanlig gå inn i diskusjonsforumet vårt i Canvas. Les gjennom de spørsmål som allerede er stilt, og det er nå ganske mange, spesielt knyttet til sammensatte tekster. Finner du ikke svaret der, still spørsmålet, og vi skal prøve på beste måte, skriftlig eller med video, og gi deg en tilbakemelding på det du lurer på. Lykke til videre i studiet IKT PEDMOOC.